Hei, jeg heter Oskar, jeg er 13 år og spiller for Mannerstad. Mine beste egenskaper er harde og treffsikre skudd. Rask bakover. Mine verdier er glede, evig optimist og en god lagspiller. Mine forbilder er Victor Hedman, for han har vunnet NHL's MVP 2 år på rad. Dette forsvaret er mitt forbilde, for han aldri gir opp. Mine kortsiktige mål er Mine langsiktige mål er Hvordan skal jeg nå målene mine? Jeg kan nå målene mine ved å trene hardt og variert. Every spotlight, every soundbite, everybody who gave up is just a fuel for wanting him more than anybody against us. They can say what